Hei, og velkommen til en kjapp vlogg som er egentlig ganske viktig, for det gjelder et stort valg på kanalen min, Dan. Og det er sånn, dere vet hvordan kanalen min heter Bear Army Gaming. Vel, det lever ikke akkurat veldig til gaming-ryktet når jeg har blogger, så jeg tenkte mellom tre valg. For jeg tenkte at det som da ville tatt plassen til vloggmandag hadde vært en karakter som dere som har vært med på kanalen en god stund kanskje husker. Som dere får vite på onsdag da han får sin første release på en måte. Jeg synes at dere her kan være med på å velge, for jeg vet ikke helt. Eller kanskje fire valg. Så første valg, det er å ha vloggene på en helt annen kanal, som da kom til å hete Bear Army Vlogging. Andre valg, det er om vloggene bare kommer når det er noe kjempeviktig, ikke hver eneste mandag. Tredje valg, det er å bare kutte ut vloggene fullstendig. Og fjerde valg, det er å ta så... bare fortsette å ha det sånn som det er akkurat nå. Jeg vet ikke helt om jeg skal ta og fortsette å ha fjerde valg, men dere får egentlig velge helst de tre første som jeg sa. Så ja, skriv det i kommentarfeltet, og den som får flest kommer jeg mest enkelt til å gjøre. Og da er det bare en ting å gjøre igjen. Bjørnarmen, ut og ha det!